dag tidlig kastet oss ut fra huset vårt og hjemmet vårt og deres alles kjære kultursted, kakelakken. Det her et overgrep mot all ungdom I denne byen, fordi kommunen lar ingen ungdom få drive med det de har lyst til og legger ned alle ungdomsklubbene som noen gang har vært. Samtidig som de lar plasser som dette fantastiske huset stå råttende, sånn at private og statlige aktører som enter eiendom kan profitere og skape millioner av kroner på at ungdommen må gå på gata. Dette her finner vi oss faen ikke I, og etter I dag så har vi skjønt at den eneste måten å kunne sette fokus på problemer på, å kunne gjøre noe selv. Det derfor vi her I dag, og det funker sånn at vi skal bort. Mot huset, og så går vi så langt vi kommer. Og ja, hvis snuten prøver å stoppe oss, så får de prøve på det. Men det sånn at I tilfelle av total mos, så har vi en plan B. Så da vil trommene lede an videre, og så det bare å følge etter den. Så da kan vi begynne å gå. Martin, vi må vente litt på flyktningene. Vi må bare vente litt på flyktningedemonstrasjonen. Vi skal slå seg sammen. Folk trenger folk! Folk trenger hus! Hus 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 trenger folk! Ut fra huset deres I dag. Jeg ser ingen nederlagsstemning her av den grunn, og det det ingen grunn til heller. Dere har gjort en jævla fet innsats, og dere har satt boligpolitikken og boligsituasjonen I byen her opp på aktualitetsagendaen igjen. Det skal dere ha jævla stor takk for. Thank you.
Hallo, jeg presse. Oi. Så har satt et jævla standardeksempel på hvordan politiet oppfører seg i sånne saker. Fienden vår her er ikke snuten. Fienden vår her er Entra. Om Oslo kommune og Entra og staten som Entra er. Stor ord. At vi kommer til å gi oss for det her. Så vi bare glemmer det. Og denne demonstrasjonen her, det bare en av mange som kommer til å komme. Det finnes over 3000 tomme hus i denne byen. Og vi gir oss faen ikke før vi har tatt alle. Thank you.
med folka til det, så man kan faktisk redde masse hus. Ja, jeg vet det. Nå ble jeg kvalm. Og jeg vet ikke om jeg skal ete brikken min. Men jeg bare skal låse den til. Dette her med... Oi. Det et for svagt hus. De detter jo gjennom gulvet hvis alle de går inn. Oi, dette farlig. Hvis alle de går inn på en gang, så detter det huset ned. Det helt totalrotten. Så hvis alle går inn der nå, så tror jeg faktisk de går gjennom gulvet. Jeg har tittet akkurat hun nå, bare wow! Dette ser skummelt ut, ass.
er midt I boligområdet. Jeg, hva det for noe, liksom? Du vet, jeg kommer til å gjøre det, men... Thank you.